Hei, dette Ebbe Dronny. Dette en videolog for 26. februar. Jeg skal øve meg på å rente litt i dag også. Jeg sitter her på kaféen, for jeg løper fortsatt disse sjansene mine, og fikk litt hodepin her i sted. Abstinens fra kaffe. Så i stedet for å gå gjennom det i dag, så gikk jeg ned hit for å dempe symptomene. Og på et eller annet tidspunkt så skal jeg slutte med kaffe. På et eller annet tidspunkt så skal jeg klare å kontrollere sansene mine i forhold til alle ting jeg er avhengig av, alle ting jeg distraherer meg med. For egentlig handler det jo om å ikke tenke på skyggen. Slippe å meditere. For en del av skyggen er at jeg får ikke til meditasjon. Får det til et visst punkt. Men så gir jeg opp alt for lett. Så lar jeg meg distrahere av ulike fenomener. Så jeg når aldri helt ned i dybden. Jeg kan komme til et punkt hvor jeg ikke, hvor synet ikke er synlig, hvor det på en måte er mørkt, og det er andre fenomener i mitt indre rom som tar mer plass enn synet. En av de første tingene som skjer, når jeg mediterer, det kan jeg snakke litt om. Når jeg mediterer, når jeg setter meg ned for å meditere, så setter jeg meg ned, og så tenker jeg, nå skal jeg meditere. Jeg står oppe på bordet. Men det er det søvnige, late Ronny som våkner. Og hvis kroppen ikke har våknet helt, så føler jeg meg stiv og trøtt og ekkel, og skjønner ikke helt hvordan jeg skal få til å meditere. For det jeg er som våkner om morgenen, det husker ikke hvor deilig det er når man faktisk bare oppnår en bitteliten grad av konsentrasjon. Det er veldig behagelig. Men det husker man ikke, selv om man har hatt mange sånne opplevelser, så husker man ikke rett etter man har våknet hvor deilig det er. Så det hjelper veldig å ta noen squats og noen push-ups og gå litt rundt og gjøre noen øvelser, gjøre noen figur-8 øvelser. Som det, med de ulike delene av kroppen. Og få litt blodgjennomstrømning og litt varme i kroppen. Når man setter seg ned der, så i stedet for, hvis man ikke har gjort det, så sitter man der og føler meg så trøtt og klarer ikke det. Klarer ikke å mentere, og så tenker på så mye annet. Tenker man på alt mulig rart, som man kanskje burde ha gjort, og kanskje som man vil gjøre, og kommer meg ned på kaféen og tar litt kaffe, og men hvis man gjør noen øvelser og får litt blodgjennomstrømning og våkner litt, så kjenner man, i stedet for når man setter seg ned, så selv om man kanskje har, selv om kanskje tankene flyr hit og dit, og det indre rommet er fylt av tanker og ønsker om å gjøre ulike ting, så er man mer til stede i kroppen, og det er lettere å sitte med rett ryggrad. Når man våkner uten å bare sitte seg rett og mentere, så er det lett at man sitter litt sånn sammensunket og ikke får puste ordentlig. Og når man ikke har rett ryggrad, så skaper det spenninger i kroppen, og det kjennes mye tyngre å sitte. Hvis man har en annen type spenning i kroppen, den som man velger å ha selv, og puster riktig og har en bevissthet på sitt indre energifelt, så fungerer det mye bedre. Man kan fortsatt bli distrahert av mye rart og tenke på ting. Og det jeg opplever når jeg plutselig oppdager at jeg ikke sitter og fokuserer på mitt indre energifelt, men jeg sitter og tenker på noe, det er at jeg sitter med en spenning i kroppen, og så litt sånn vridd, og så ser jeg et eller annet sted. Ser jeg et eller annet sted langt utenfor meg selv, ser jeg på et eller annet eksternt objekt, og så tenker jeg på ting i den eksterne verden. Det synes jeg er litt interessant. Hver gang jeg tar meg selv i å ikke meditere, men tenke på rare ting, så leter jeg på en måte utenfor meg selv. Prøver å distrahere meg selv ubevisst. Apekatt-sinnet mitt får meg til å tenke på ting utenfor meg selv. Og du sitter i en spenning i kroppen når man er på en måte sånn vridd. Så når jeg blir klar over det, så kan jeg hente
mitt indre rom tilbake. Hvis du ser på noe langt unna, så du, så på en måte det indre rommet ditt der. Du kan også se på alt på en gang og ha ditt indre rom inni deg. Og det det jeg gjør når jeg tar meg selv i å tenke på noe eksternt. Sitte der stivt og fridd. Det å puste avslappet og hente rommet, hente det indre rommet inn i meg selv. For appetittsinnet opptrent til å konstant gå ut gjennom sansene. Men i meditasjon så det vi vil gjøre, det å trene opp appetittsinnet til å passe på hva som skjer inni i ditt indre energifelt. Og jobbe med det på med en eller annen metode. Jeg har jo laget det ene klippet som heter Monkey Mind Guarding the Gate. Der lærer du å holde bevissthetspunktet ditt ved nesetippen. Men du kan også la bevissthetspunktet gå opp og ned gjennom chakrene. Du kan la det bli bare på ett sted, eller du kan la det bli på et annet sted, eller du kan spre det utover. Eller du kan fokusere det ut gjennom synet og se alt på en gang. Eller du kan prøve å høre alt på en gang. Det finnes mange ulike metoder du kan bruke. Og det meditasjon er en kunst, det er en individuell aktivitet som krever at du leder deg selv i stedet for å, som jeg sa i et annet klipp, guide meditasjon tror jeg ikke så veldig bra, for det fortsetter og forsterker treningen din av å være en følger, og det å hele tiden skulle følge og reagere på ekstern stimuli. Meditasjon er det motsatte, at man slutter å reagere på ekstern stimuli og begynner å etablere seg selv i sitt indre rom, opprette integriteten, helheten, følelsen av sitt indre rom, og begynne å utforske de ulike delene. Sende spenninger rundt, puste, kjenne på energien på ulike steder, og sende energien rundt gjennom kroppen på ulike måter. Eller å ta et steg tilbake i sitt indre rom, det vil si gi opp kontrollen, og så heller bare sitte der og prøve å prøve å la pusten gå av seg selv. Hvis jeg sier ikke tenk på en rosa elefant, så er det veldig vanskelig å ikke tenke på det. Og hvis du tenker på at du ikke skal kontrollere pusten din, så er det også litt vanskelig. Men hvis du bare slapper av, prøver å slappe av og prøver å føle det indre energifeltet, føle hele ditt indre, så vil du etter hvert kunne klare å ikke kontrollere pusten, at den går av seg selv. Og da handler det igjen om å fokusere på de tomme punktene på topp. Det er helt utpust og helt innpust. Eller der utpusten slutter og innpusten begynner. Eller der innpust og utpust veksler. Det er tomme punktet. Det er en ting man kan fokusere på. Eller det punktet her. Eller hvor som helst inni. Hovedpoenget er at man skal oppnå en... At man ikke skal begi seg ut på disse lange tankerekkene. At det en tanke, du identifiserer deg med en tanke som begynner å få deg til å tenke på noe annet, som begynner å få deg til å føle et eller annet, og så tenker du enda en ting, og så enda en ting, og det ene leder til det andre, og du identifiserer deg med hver enkelt tanke, at det meg, og det mitt, og det gjorde noen mot meg, og det vil jeg i hvert fall ikke gjøre, og det her kan jeg gjøre, det kan jeg ikke gjøre, og det her kan jeg være, og det kan jeg ikke være. Det det vi vil. Det de beskjedene som sinnet kommer med. Sinnet kommer med det til deg, og det henter det opp fra skyggen din, fra alt som har skjedd før. Og det du vil gjøre med meditasjon, det å roe ned apekattsinnet. Ikke gi apekattsinnet noe energi. Ikke bli med på disse historiene, og ikke tro på de historiene som apekattsinnet kommer med. Og i stedet for oppbygge en evne til å kunne kose seg i sitt eget indre rom uten å bli forstyrret. Det er enkelt å meditere, men det er ikke lett. Apekatten og skyggen din står i veien. Det er derfor jeg lager dette klippet her. En liten oppmuntring. Hvis det er vanskelig å meditere, så er det vanskelig for alle, helt til det punktet hvor du på en måte i praksisen din vipper over. Og jeg var nært. I min forrige gode meditasjonsperiode så hadde jeg veldig mye fine opplevelser. Oppnådde en grei grad av konsentrasjon og sånne ting som det. Men så
blir man på en måte, man, jeg i hvert fall, slår meg litt til ro med den fremgangen jeg har fått, og så blir jeg litt sånn lat, og så sniker apekatten, apekattsynelsen seg inn, inn bakveien, og så bare, ja, ah, nå har du fått litt fremgang, nå kan du slappe av, nå kan du fokusere på de tingene som jeg vil at du skal fokusere på, sier apekatten. Så det det jeg gjorde, og nå må jeg betale for det. Nå må jeg gå de samme skrittene som jeg allerede har gått en gang til. Og det kommer jeg til å måtte gjøre gang på gang helt til jeg... Det mitt individuelle valg om jeg vil lytte apekatten min eller ikke. Men på et eller annet tidspunkt så må jeg si at nok nok. Nå gidder jeg ikke å lytte til dine forslag lenger om at jeg skal drikke kaffe, for eksempel. Og så må jeg gå igjennom, så må jeg gjøre litt sånn, så må jeg gjøre litt følelsesmessig arbeid, som det kalles, emotional labor. Og så må jeg tåle den smerten som, som er involvert i å gi det opp. For det, det gjør vondt å forandre seg. Ting som man har identifisert seg med før, som man vil slutte å identifisere seg med, når man vil trene apekattsinnet sitt til å slutte med det. Du har intensjonen din, ikke sant? Det er egentlig... Det er din frie vilje. Du kan gjøre, du kan bestemme deg på hva som helst, men det ikke alltid like lett å gjennomføre det. Men intensjonen din er din frie vilje. Og med intensjonen din, så kan du styre pusten din og energien din i ditt indre rom hele tiden. Det kan du gjøre så fort du bestemmer deg for det. Men når du skal slutte med en ting sånn som kaffe, for eksempel, så går det bra en liten stund, og så plutselig så slår programmeringen inn, ikke sant? Vanen, og så sier apekatten, ja, men nå vil jeg ha kaffe, for det er jeg vant til. Og det gir meg glede. Selv om egentlig det bare handler om at du føler glede, fordi at du, apekatten holder kjeft i en liten periode, og så føler du ditt indre rom. Det derfor du føler glede og lykke. Men hvis ikke du hører på apekatten, så sier han, kanskje apekatten sier, jeg vil ha kaffe. Jeg vil ha en røyk. Jeg vil ha en øl. Jeg vil spille World of Warcraft. Uansett hva det for noe, så sier du nei, i dag så gidder jeg ikke det, nå skal jeg slutte. Greit, første gangen så går det kanskje fint, så går det kanskje 5 minutter, en halvtime, hva som helst, så sier apekatten igjen til, jeg vil ha kaffe, jeg vil ha en røyk, jeg vil ha en øl, nå vil jeg i hvert fall spille. Nå har jeg gått en halvtime uten å spille, en halv time uten røyk, en halv time uten kaffe, nå vil jeg ha kaffe. Så sier du kanskje ja, eller så sier du kanskje nei, og så, men så sier apekatten, ja, men jo, men jeg vil ha kaffe. Så sier du nei, nei. Jo, men jeg er vant til å få kaffe, nå skal jeg ha kaffe. Nei. Vil jeg ha kaffe? Nei. Jeg vil ha kaffe. Nei. Jeg vil ha kaffe. Nei. Jeg vil ha kaffe. Nei. Nei, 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 nei. Til slutt så blir du sliten, ikke sant? Kan ikke den apekatten slutte å mase på at jeg skal drikke kaffe? Jeg prøver å meditere, eller jeg prøver å gjøre hva som helst. Jeg er opptatt med alle de tingene jeg skal gjøre. Betale regninger, gjøre jobben min, studere, alle de tingene. Nå er jeg sliten, og nå fortjener jeg en belønning. Ah, ok, jeg skal høre på apekatten min. Nå tar jeg en kopp kaffe. Så får du, tar du en kopp kaffe, og så kanskje det føles bra. For det som føles bra er at apekatten holder kjeft. Så du må igjen, hvis du skal slutte med en vane, så må du gjennom hvertfall en dag med mye apekattmass. Og du, folk flest tror at det er de selv som sier til seg selv at de vil ha kaffe, så de tenker at ja, jeg bare er sånn. Så hører de på seg selv som de tror. Men egentlig så er det den apekatten, den bondspilleren som har, eller den datamaskinen som har blitt opptrent til å oppføre seg på en spesiell måte. Og du er nødt til å avtrene det. Og det kan ta, sist gang jeg sluttet med kaffe, så tok det bare en dag. Det var en dag med litt rann og mas, og så etterpå det så var det et par uker hvor apekatten ikke sa ifra det hele tatt. For da hadde jeg fortalt apekatten at nå drikker jeg ikke kaffe. Nå gjør jeg ikke det. Så det gikk bra et par uker, og så tenkte jeg at det går sikkert bra å ta en kopp. Så
Og da vant advokaten. Så etter det så har jeg drukket kaffe hver dag igjen i en uke. Og sånn går nå dagen. Så hvis du vil slutte med noe, så må du innse det at du ikke den apekatten. Du ikke det sinnet, du ikke den indre stemmen som kommer med de tingene som... Fordi du har bestemt deg for en ting, men likevel så kommer den stemmen og sier at det, nei, det ikke sånn, det sånn som det var. Ikke sant? Så du må lære deg til at du ikke skal høre på den stemmen, at det ikke deg. Og så må du finne en måte å lure apekatten på. Ikke gi den energi, et triks. En tommelfingerregel ikke gi den energi. Og en annen ting at du kan argumentere på en måte logisk. Eller at du slår fast en ting at sånn det. For eksempel ikke energi, det bare at den sier det, men du bare ignorerer det. Hvis du sier til apekatten at nå har jeg sluttet, nå jeg en ikke-kaffedrikker, nå har jeg sluttet å drikke kaffe, jeg drikker ikke kaffe. Så hvis stemmen kommer igjen da, så det mye lettere for deg. Da kan du si, nei, men jeg drikker ikke. Og det funker noen ganger veldig bra. Da, hvis det på en måte en sannhet for deg, at du ikke drikker kaffe, så vil apekatten ha vanskeligere for å komme med den beskjeden. Det vel kanskje relatert til det der ikke, endelig ikke røyker i boka. At du på en måte du skaper en identitet for deg selv som ikke røyker. Du identifiserer deg selv som en ikke-røyker. Og når apekatten da kommer og sier «Jeg er røyk», så sier du bare «Nei, jeg er en ikke-røyker». Så sånn det når man skal trene apekatten sin. Og vi har alle en apekatt som sier ulike ting til oss. Og hvis du setter deg ned og kjenner på ditt indre energifelt og har lyst til å bare være lykkelig og få gode følelser ved å gå dypt inn i konsentrasjon, der det all den rusen du trenger. Hvis du klarer å få apekatten din til å holde kjeft. Ikke sant? Men hvis du har en apekatt som har en skygge, som har en fortid som du ikke har gjort deg ferdig med, som har uvaner, da må du for å få tilgang til den lykkerusen som du kan få ved å være konsentrere deg på din egen energi, så må du først gjennom driten. Du må først gjøre litt emotional labor, litt følelsesarbeid, og grave litt i skyggen din. Og det en individuell kunst det også. Men det går an å hjelpe hverandre. Veldig lurt at mer enn en person gjør det på gangen, sånn at man kan snakke om det sammen. Du kan selvfølgelig snakke med meg om det, hvis du vil det. De fleste har jo ikke engang lyst til å innrømme at de har en skygge. Jeg er ikke ferdig med å gå denne veien. I mitt forrige klipp så var det min utfordring at du skulle få... the counterpoint sign, dette indre lyspunktet i ditt indre blikk, til å oppstå før meg, til å kunne overføre konsentrasjonen til det punktet. Bare ved å få litt annen konsentrasjon kan man få veldig deilige følelser til å oppstå. Men visst nok, når du klarer å overføre konsentrasjonen din til det lyspunktet, så skal moroa virkelig begynne. Så jeg håper at noen kommer litt før meg. Jeg prøver å ta meg sammen nå og slutte med kaffen. Og nå har vi begynt å gjennomgå det lederskapskurset vårt på nytt. Og det veldig motiverende, så nå tenker jeg at jeg klarer å gjenoppbygge motivasjonen til å gjøre noen dyptgående forandringer. Jeg kommer til å gi oppdateringer om hvordan min egen reise går. Jeg håper at noen av dere begynner å jobbe med dette her også. Send meg gjerne en melding. Lykke til med det. Måtte du være lykkelig. Måtte du være virkelig lykkelig. Måtte du ha alt det du trenger. Måtte du være fri for lidelse. Og måtte du til slutt nå fullstendig opplysning. Og det samme med alle levende vesener. Namaste. Om namo buddhaya. Buddha Ronny. Over og ut.